Lukas 21:4. For all these have of their abundance cast in unto the offerings of God. The offerings of God. Sørst du, det er Guds bok. Luthers av Bibel. Denn diese alle haben aus ihrem Überflow eingelagt zu dem Opfer Gottes. Opfer Gottes. Offerings of God. Of God. Gamla danska. Til alle disse have lagt af deres overflod som gaver for Gud. Gud. Hetta sataniska lorsti her, tjadal, til at hese ødel hava lagt nyer fire til gavunar av tui, som det høtt. Til avlops. Ikke gavur Guds. Gud bor ikke ujas bøysen her. Hatt er gnostisk lorst, nekker Guds hættar nere i Alexandri hava perverterat av lorsti her. Nu er dette lorste her tja Viktor. Til öll hese lødde gavur søgnar av iverflau søgne, men hon leie av armor søgne alla sånne åkne som hon hei. Leste året Guds i sånne versen her. Det er ikke her, det manglar. Legg du ikke ut da? Føroyska King James. Til at allir heser hava av sunni iverflau kasta inn et rætt offrun Guds. Men hon av sunni armau hever kasta inn alt livebreie, eller alt til livebreie som hon hei. Kvart år pura ratt tukt. Gjør så vel.